Hva du gjør du? Om du detter på hodet her, så dør jeg av latter. Bader du? Du, er det her varmt? Du, er det herlig? Er det kaldt, eller er det varmt? Du, er det godt det der? Gå hit bort til storsteinen, kom. Se her. Her er jo en stor stein, gå dit. Her er den. Kom. Kom hit da. Kom. Kom hit. Ja, kom hit. Ja, kom nærmere hit, og så går du der. Sånn, ja. Er det en hest? Ja. Er det en hestestein? Ok. Din raring. Er ikke det kaldt? Nei. Ja, skal mamma også komme? Ok, mamma skal kle av skoene, så kommer jeg. Ha det!